og så venter vi etter det, og da mamma sitter og snakker om tårlen, og så sier jeg masse. Så kommer hun ut, og hei, det meg og Kirsten, meg og Kirsten, meg og Kirsten, jeg kan synge deg fra, og så sånn der driter hun og synger Kirsten. Er du lei av koffen, da? Du får igjen. Jeg mener det. Ja, slår jo han. Nei, når jeg tar på deg, så bør du bare hylle deg. Er det rart? Ikke ha meg til film. Jeg banker. Jeg la meg ned frivillig faktisk. Ikke! Hva ser jeg for deg da? Frida går til fort og tar på meg. Det er ikke bare meg som er dårlig tapet, Frida.